Staten er på mange måter en litt spesiell organisasjon. Det er en organisasjon på linje med andre organisasjoner i og for seg, men den har jo da bestemte monopoler, voldsmonopol og skattemonopol, som vi har snakket om tidligere. Men det er en organisasjon som er ambisiøs. Den legger hele tiden på nye prosjekter. Vi kan si at fra å kreve lydighet til loven og lydighet mot domstolene, lydighet mot den eneveldige konge, så går man over til å forlange at folk skal være begeistret og glad i dette systemet. Så de skal være ikke bare lydige, men de skal også være begeistret. De skal også vise tillit til myndighetene på ulikt vis. Denne utviklingen av staten som et monopol som krever begeistring, den er jo hele essensen av Rokkans modell. Han ser for seg da den skille mellom de materielle goder i et samfunn og de immaterielle goder i et samfunn, og de to virkemidlene, tvangen, erobringen om vi vil, og loven. Det at man skal akseptere loven og akseptere å være lovlydige. Dette systemet settes da på en sentrum-periferi-akse, der det er sentrum på mange måter som prøver å påtvinge økonomiske og kulturelle interesser, sine økonomiske og kulturelle verdier på periferien ved hjelp av tvang og lov. Vi kan jo tenke på en mengde eksempler på dette. Alle stater i verden har jo da gått gjennom en stats- og nasjonsbyggingsprosess. Men vi kan jo, i hvert fall som hovedeksempel i dette, bruke vårt eget land, altså fra den dansk-norske statsbyggingen under eneveldet fra 1660 av, via 1814 og til den norske nasjonsbyggingen utover på 1800-tallet og videre inn på 1900-tallet og frem til vår tid. Forestiller vi oss at utgangspunktet er altså at man konsoliderer territorium, at man må erobre militært, ved tvangsmakt, erobre sentrum-periferien, eller sentrum greier å tvinge sin lovgivning på periferien, altså fjerne de lovene folk i periferien en gang hadde, og erstatte dem med egen lov. I Danmark-Norge så ble jo da Kristian den 4. og Kristian den 5. norske landslov erstattet da de gamle norske landskapslovene, sånn som Gulatingsloven og Eidsivatingsloven. Altså, den norske periferien måtte akseptere Københavns lov. Når det gjelder erobring, så kan man jo da si at et hvert land som har tidligere, ikke, eller området som ikke tidligere har hørt en stat, de ble jo da, må jo da forholde seg til nye myndigheter. Og det vil jo gjelde ved de nordmennene som bodde i Herjedal og Jämtland og Bohuslän, måtte jo da avfinne seg med å bli svensker og akseptere den svenske tvangsmakten, akseptere og tjenestegjøre i den svenske hær og så videre. I tillegg så ønsker jo da staten å få skatter. De ønsker å lage et felles marked som de kan kreve skatter innenfor. Det forutsetter ofte et felles mynt, felles pengesystem, som kan danne grunnlag for å kunne verdisette hva skatten skal bety. Noe med det første det dansk-norske enhetsveldet gjøre var jo da å ansette fogder, eller futer som vi sa i Norge, altså skatteinnkrevere som hadde embetsområder over hele landet og var ansvarlig for å sørge for at kongen fikk sin mynt fra befolkningen. Altså, man presser disse tingene på periferien. Hvis vi tenker på Will, Weber og Schumpeter og Tilly, så kan du illustrere dette systemet med volds- og skattemonopolet som en slags trekantblokk som ligger over modellen. Altså skatt, tvang og lov som bør presses ned over periferien, og at det er essensen av den egentlige, opprinnelige statsbyggingen.
Håkan har for så vidt laget et slags kart over statens ambisjoner. Tar vi utgangspunkt til å skille mellom det materielle og det immaterielle, mellom sentrum og periferi, så går det an å se på utviklingen som et sett av seks faser. Altså, vi har faser, vi har hvilke prosesser som da igangsettes og fra hvor, og vi har hvilken ambisjon, hvilken målsetning som staten har med det de gjør. Som sagt, den første fasen vil være inkorporering. Altså, det vil være militær inkorporering, men det kan også være at et område blir overført til et annet gjennom giftermål, eller gjennom at et dynasti dør ut og et annet dynasti overtar. Slik som det skjedde da den norske kongefamilien måtte overta den svenske kronen, fordi at den svenske kongefamilien døde ut under svartedauden. Det var jo altså opphavet til det som senere ble Kalmarunionen. Og det var jo ekteskapspolitikk og pest som førte til at Norge, Danmark og Sverige under Kalmarunionen ble inkorporert. Men som sagt, vanligvis er det militær erobring vi snakker om. Dette er den første fasen hos Rokkan. Militær, voldsmessig eller annen type inkorporering. Territoriet skifter eier om en del. Den andre fasen er økonomisk penetrasjon. Det er jo nettopp dette at man får, at sentrum ønsker at periferien skal underordne sine lokale markeder til sentrum. Og at man får et system med penger og skatt, der pengene flyter fra skattebetalerne i periferien mot herskerne i sentrum. Når inkorporering og penetrasjon er gjennomført, så kan man kanskje si at man har fått en statsbyggingsprosess som er gjennomført. Ambisjonen er jo da rett og slett å lage en moderne stat etter Webers og Schumpeters og Tillis definisjon. Men vi kan også ha standardisering som kommer som den tredje fasen, og det handler jo da om sentrums immaterielle verdier. Religiøse forestillinger man har i sentrum, språk, sentrums språk, sed og skikk, hva som er dannet og hva som er udannet adferd, hva man gjør og hva man ikke gjør. Dette er jo normer det handler om, og da er jo det slik som at sentrum prøver å pådytte periferien sine normer. Og hvis da periferien aksepterer disse normene, og blir begeistret for å være del av det samme normsystemet som sentrum, da kaller vi det for nasjonsbygging. Og ambisjonen for dette er jo å lage en nasjonalstat, der man har felles språk, felles religion, felles normer og så videre. Men så gjør Rokkan noe ganske interessant. Han tar jo det utgangspunktet at folk i periferien sitter jo ikke stille og venter på å bli inkorporert, penetrert og standardisert av sentrum. De vil jo tenke selv, og de vil jo reagere på dette som skjer. Så vi får en fjerde fase, det vi kaller partisipasjonsfasen. Det er en prosess som går fra periferien mot sentrum, og som rett og slett handler om at, ja vel, hvis vi skal betale skatt og gjøre militærtjeneste og være lydige i det hele tatt, så vil vi gjerne ha lov til å være med og bestemme de lovene vi skal leve etter. Og da kommer krav om representasjon i lovgivende organer, rett og slett kravet om å få nasjonalforsamling, få et storting, om man vil. Krav om at folket skal være med og bestemme de skattene som pålegges, for at ikke bare kongen, som etter eget forgodtbefinnende, skal ilegge den skatter. Og vi kan jo si at når man har fått slik folkelig deltakelse i lovgivningsprosessen og i budsjettprosessen, så har vi fått en demokratiseringsprosess som har begynt. Og den statlige ambisjonen er jo da å bli en demokratisk nasjonalstat. Og så, når det gjelder de materielle verdier, skjer det motkrav. Den femte fasen, redistribusjon. Og det handler jo nettopp at man stiller seg spørsmålet, hva har jeg igjen for dette? Skal alle mine skattepenger brukes til å bygge kongelige slott, og brukes til militære felttog i utlandet,
Eller skal jeg ha noe igjen av pengene selv? Skal noen av pengene komme tilbake til meg? Altså krav om at noen av skattepengene skal brukes til å sikre befolkningen et godt liv. Kanskje trygghet, om du vil. Og dette krav om redistribusjon, som er et ekte krav av det 20. århundre, som virkelig skjøt fart etter Første verdenskrig, det er jo et krav om det vi kan kalle utbygging av offentlig velferd. Og ambisjonen her blir jo da å lage en demokratisk nasjonal velferdsstat. Og endelig er det jo slik at folk i periferien kanskje mener at deres opprinnelige kultur er like mye verd som sentrumskultur. At vår minoritetsreligion er like mye verd som sentrumsreligion. At vårt minoritetsspråk er like mye verd som sentrumsspråk. At måten vi regner som dannet oppførsel er like mye verd som hva sentrum mener er dannet oppførsel. Altså de mener at deres egen kultur er verd noe. Der får vi den motkulturelle fasen. Altså at man protesterer mot å bli standardisert. Og det vil jo gjelde for eksempel urbefolkninger i Norge, som samene. Der de mener nå at fornorskningspolitikken var feil, og at det er den norske statsforbannede plikt å sørge for at samiske lærebøker foreligger, at samisk teater finner sted, at samisk kultur får de samme rammevilkår som norsk kultur. Men det gjelder jo selvfølgelig også mennesker som kommer til landet med annen kultur. Muslimer som kommer til Norge vil gjerne bygge sine egne moskéer, selv om vi har en evangelisk-luthersk statskirke, eller i hvert fall hadde det inntil nylig. De vil også bruke sine egne språk, og de vil i hvert fall ikke ha forbud mot å bruke urdu. Slik at det vil jo være krav om at man skal respektere andre kulturer, andre kulturelle forestillinger. Og der får vi jo det vi kan kalle beskyttelse av minoriteter. Krav om beskyttelse av kulturelle minoriteter av ulikt slag. I Norge har vi jo det til og med to typer norsk. Vi har nynorsken, da vestlendingene mente at deres dialekter var like mye verd som den fornorskete versjonen av dansk som et riksmål, og mente at dialekter burde baseres på Vestlandet, og dialekter i Dal og Østlandet som Ivar Aasen mente når han hadde laget landsmålet som senere ble nynorsk. Ambisjonen for en sånn stat er jo da en demokratisk tolerant nasjonal velferdsstat. Hvis dere ser på spalten for ambisjon, så ser dere liksom at programmet som heter stats- og nasjonsbygging blir stadig mer ambisiøst. Men la oss nå litt se på hvordan dette foregår når det gjelder det som igangsettes ved inkorporering og penetrasjon. Altså den siden som vi kaller for statsbyggingssiden av modellen. Vi kan jo forestille oss at i begynnelsen så er sentrum, de har breie inkorporerings- og penetrasjonsstrategier. De vil, har en sterk vilje til å kontrollere periferien. Altså, man får en strategi for nasjonsbygging fra sentrum mot periferien. Og periferien har spredt motstand på snevre felt. De vet ikke riktig hva de skal gjøre, og den ene bygda reagerer slik, og det andre området reagerer slik, og det vi ser under eneveldet er jo sånne spredte bondeoppstander som Strilekrigen i Bergen, eller Potetkrigen i Bergen, eller Lofthusoppstanden i Agder. Altså at av og til blir folk sint på en fogd, en skatteinnkrever, og gjør oppstand mot han, ikke sant? Eller demonstrerer mot amtsmannen, eller noe sånt. Men det er ofte spredt opprør som det er lett for statsmakten å slå ned. Men ettersom tiden går, og kanskje særlig når man etter hvert får demokrati og organisasjonsfrihet, får utbygd kommunikasjonene, slik at det blir lettere for folk i ulike deler av periferien å kommunisere med hverandre. Og ikke minst når man får et allmennutdannet skolesystem på bygdene, sånn som vi får i Norge fra 1850-årene, så vil etter hvert flere politiske og økonomiske krefter i periferien kunne samles i motstand. Økonomisk motstand. For eksempel, som i tilfellet Danmark-Norge, der under den eneveldige statsbyggingen at kjøpmenn måtte ha kongelig privilegiebrev for å kunne drive handel. For å kunne drive industri eller gruvevirksomhet måtte du ha kongelig privilegiebrev.
Da kom kravet fra periferien om at vi vil ha fri næringsdannelse. Hvem som helst må få lov å starte forretning uten å be kongen om tillatelse. Dette krav om fri næringsdannelse er da et typisk perifert krav som i Norge blir imøtekommet ut på 1860-tallet, da vi faktisk får fri næringsdannelse i Norge. Etter hvert så kan jo periferien vokse seg enda sterkere, og det kan jo også bli så sterk at de rett og slett mener at periferiens økonomi er mer verd enn sentrumsøkonomi, at deres lover og regler er vel så mye verd som periferiens lover og regler, og det kan jo da føre til for eksempel at en stat blir nødt til å bli en føderalstat, for å ta hensyn til at folk i ulike deler av landet mener de er like mye verd. Den amerikanske staten, som jo egentlig var hadde sitt opphav å være et periferiopprør mot det engelske sentrumet, som lykkes. Når de skulle lage sin egen stat, så var de nødt til å ta hensyn til at de 13 koloniene, der mente alle sammen at de var like mye verd. Og derfor måtte man bygge USA ut som en føderalstat. På samme måten så kan man jo tenke seg at motkreftene er slik at en stat er nødt til å gi mer makt til periferien, altså politisk makt til periferien, lovgivningsmakt til periferien. Det har jo for eksempel Storbritannia gjort, i tilfelle med at Skottland og Wales har fått sine egne parlamenter så sent som i 1999. For ikke å snakke om Danmark selv, som har igjen en del av det gamle norske riket i form av Færøyene og Grønland. Og de har jo da på 1980-tallet fått hjemmestyre, altså i noen grad rett til å ha sine egne budsjetter, bestemme sin egen skatt, og har sine egne lover. Så der har vi nå et eksempel på at periferimotstanden blir så sterk at de tvinger sentrum til å gjøre, etter en kamp mellom sentrum og periferi, så vil denne kampen veldig ofte avsluttes med et institusjonelt kompromiss som kan være for eksempel at man blir føderaliserer staten, gjør enhetsstaten om til en føderalstat, eller at man gjør foretar devolusjon, som man har gjort i Storbritannia, og som man har forsøkt på i Spania. Lykkes man ikke det, kan man i verste fall risikere at hele staten bryter sammen, slik som Jugoslavia gjorde. Men kaster vi blikket på den standardiseringssiden, felles språk eller religion eller andre kulturelle fellestrekk, altså på nasjonsbyggingssiden av diagrammet, så har vi også tilsvarende prosesser. I begynnelsen har sentrum et kulturelt overtak. Det er liksom slik at i Danmark-Norge så var det Kristian den femtes danske bibel som ble brukt i alle norske kirker. Og det språket som ble talt var dansk. Det var det offisielle språket. De første norske avisene var trykket på dansk. Det var liksom dansk som var standardspråket både for Norge og Danmark i skriftlig form. Religionen var luthersk. Det siste norske store opprøret var ikke nok et katolsk opprør, men etter at Engeldrektssons opprør var blitt slått ned, så var jo den evangelisk-lutherske kirken som kom til Norge fra Danmark, ble etter hvert også den norske befolkningsreligionen. Så standardiseringen under unionen med Danmark, fra Danmark mot Norge, er klar og rimelig vellykket. Og igjen også her har man i begynnelsen spredt opprør i periferien. Når Kristian den annen ble forvist fra landet, og Fredrik den første ble konge, så prøvde jo han å mobilisere til et opprør i Norge ved å motsette seg Fredrik den Førstes protestantisme og allierte seg med den norske erkebiskopen, slik at de fikk et katolsk opprør mot danskenes forsøk på å innføre den evangelisk-lutherske tro i Norge. Og det var et ganske sterkt opprør, men det var et opprør det var mulig å slå ned. Slik at motkulturelle krefter, oppfatninger for eksempel av å kunne forkynne Guds ord uten å ha teologisk embedseksamen, uten å være prest i kirken. Ja, Hans Nilsen Hauge ble jo arrestert for det.
og til og med straffet etter at vi hadde vedtatt grunnloven i 1814. Og det var først på 1840-tallet at man fikk lov å forkynne Guds ord uten å være prest i statskirken, altså være statsfunksjonær. Og det er klart det at det oppstår frimenigheter og sekter som har andre oppfatninger enn den evangelisk-lutherske statskirken, det er jo da et eksempel på Per Frimodsmoen. Men i begynnelsen, haugianerne og Hans Nielsen Hauge selv blir straffet av statsmyndighetene. Men igjen, når infrastrukturen bedres og utdannelsesnivået øker og så videre, så øker også mulighetene for å koordinere de motkulturelle kreftene. For eksempel indremisjon og avholdsbevegelse flyter sammen mer eller mindre, slik at de fleste indremisjonsfolk blir avholdsfolk, og kanskje til og med nynorskbevegelsen går inn i dette, slik at vi får tre motkulturer på Vestlandet av nynorskfolk, avholdsfolk og indremisjonsfolk, som gjensidig styrker hverandre i motstand mot embedsmannsveldet, i motstand mot den danske bibelen, i motstand mot dette med å drikke med moderasjon i stedet for totalavhold. Da får man liksom koblet sammen flere kulturelle motstandselementer i en felles ideologi, som selvfølgelig styrker periferien. Og på samme måten oppstår jo det så en kamp mellom sentrum og periferi. Det lykkes for periferien å utvikle en motstrategi. Man kan jo si at når Ivar Aasen utgir sin norsk grammatikk, så er det en strategi for et nytt språk som alternativ til Kristiania-sentrumets offisielle språk. Og så blir det da en konflikt mellom sentrum og periferi. Konflikt mellom frimyndigheter og statskirke, konflikt mellom nynorsk og riksmål, og så videre. I enkelte tilfeller kan jo de motkulturelle kreftene vokse seg så sterke at de driver tilbake standardiseringen. Det har jo vi sett i tilfellet samene, der fornorskningspolitikken blant samene er gitt opp, og nå satser vi i stedet for på at samene å styrke den samiske språken, den samiske kulturen. Det er jo periferikreftenes seier mot sentrum. Og Sametinget, som jeg har sagt tidligere, er jo nettopp eksempel på et sånt institusjonelt kompromiss som en foretar for å sikre kulturell likestilling. Ja, det at liksom muslimsk råd blir anerkjent som en teologisk gruppering som myndighetene lytter til, er jo også et eksempel på en institusjon som har fått mer å si i Norge de senere årene. Slike institusjonelle kompromisser må jo da staten gjøre for å holde dem samlet. Og klarer de ikke det, så kan man jo da risikere å få et nasjonalistisk opprør. Man kan få altså at folk bryter ut på grunnlag av at man føler seg religiøst forfølgt. Baskernes motstand mot, mer voldelig motstand mot Madrid enn katalanernes motstand, har kanskje sammenheng med at de føler at den baskiske kulturen er blitt mer undertrykt av kastilianerne i Madrid enn hva folk i Barcelona føler, katalanerne føler. Det er klart det at vi har kultur, nasjonsbygging fra sentrum, så vil jo kanskje flere minoriteter føle seg trukket på. Så det å være tolerant og lage tolerante institusjoner er en måte å holde moderne stater samlet på. Sveits er jo igjen det klassiske eksempelet på den typen toleranse. For hvis vi ser da på disse ambisjonene, så ser vi jo at de kommer i en bestemt rekkefølge. Altså hvis vi begynner helt tidligst her, nederst, lydighet, domsmakt, verneplikt og skatteplikt, ja, det kommer fra 1500-tallet utover. Ser vi på konstitusjonalisme, altså grunnlover og den slags ting, så kommer jo de fra den amerikanske og franske revolusjonen midt på 1700-tallet og utover. Ser vi på nasjonalromantikk, dette at du skal elske staten, tenk på vår egen nasjonalsang «Ja, vi elsker», oversatt til statsvitenskapelig fagterminologi, blir jo det nærmest at ja, vi er begeistret for å betale skatt og gjøre militærtjeneste. Ja, vi elsker dette landet. Og det er jo noe som da kommer fra midten av 1800-tallet, nasjonalromantikken, og som denne grunnlaget for felles skolesystem og det vi kaller tradisjonell nasjonsbygging.
massemobiliseringen, det at alle får stemmerett, menn og kvinner, det skjer jo i de fleste land i Nord-Europa sent på 1800-tallet eller tidlig på 1900-tallet. Velferdsstaten. Dette at man får velferdsstaten. Ikke sant? Her har vi jo et eksempel på denne figuren. Det å offre livet for sitt land. Og så sier du at landet setter dem i kø for deres egne liv. Nemlig dette at de som har kjempet for landet, de får ikke gode når de kommer tilbake fra krigen. Og det var jo problemet for veldig mange av de demobiliserte soldatene etter Første verdenskrig. Så derfor er jo dette noe som hører med fra Første verdenskrig og utover, at du får velferdsstatsambisjon. Og endelig humanitet, dette at vi skal være en menneskehet, og vi skal ha respekt for hverandres ulike kulturer, ja, det er jo der på mange måter kampen står i dag, også med den siste toleranserevolusjonen som vi er midt inne i akkurat nå.